Hola amigos. Ja, hvis noen synes at de drar kjenselen på veien ned til paradis, så er det helt riktig. Så de som har fulgt med vet, så kommer vi jo til Via Hoyosa i går kveld. Og da var vi innom tyskeren på Baron Hansen tur. Så han for øvrig ikke. Ikke hele kvelden. Håper ikke at de har lagt han i fryseren. Men vi fikk i hvert fall kontakt med noen som hadde veldig lyst til å vise en leilighet, eller en eiendom, så far til høyene som vi traff ville vise oss. Og det var en veldig bra plass. Jeg har gjort sånn som jeg har gjort de siste dagene, bare klippt sammen en mengde med iMessage som jeg har sendt til en venn av meg. Vi havnet på en husvisning. Og det var en veldig fin plass. Så her er det utendørs dusj. Det er masse appelsintrær og fine plass på baksiden av huset også. Det er grillkjøkken der og badebasseng. Og så ja, en veldig fin plass, ikke så langt ifra den norske sjømannskirken. Ja, huset er stort og godt. Massevis av soverom og badetoaletter og kjøkken og det som hører til. Det der ikke er, det er en garasje. Men på dette området her lar det seg fint sette opp en. Det er gode portene også der, så det skulle ikke være det store problemet. Og så utsikten til fjellet i bakgrunnen. Etter denne boligvisningen så tenkte vi at vi kunne ta oss og se hvordan det stod til med bussen til Gabriel. Ja, det var jo litt uventet syn det som vi ble møtt med der på Marina Verde. Jeg går ut ifra at Gabriel har lyst til å se hvordan det står til med bussen hans. Så er det jo nesten ut som noen har flyttet inn igjen. Ja, jeg går ikke nærmere enn dette. Sånn ser det ut akkurat nå. Elefanten er litt sleden. Må jo ha med et bilde av kunstverket som står der foran elefanten. Det er liksom grodd inne på en måte. Kunstneren var installert til det her foran mange, mange måneder siden. Nei, nå skal vi opp til damene våre oppe i Ermita. For å håpe at det ikke er noen byfest på gang. Ja, det er jo ting som tyder på at det kanskje skal være byfest her, da. Men ikke så fatalt som vi var da den gangen for lenge siden. Det er vel et års tid siden det, nesten. Se nå, er det åpent. Så nå skal det være godt med en øl. Og gode tapas. Jeg tenkte bare skulle friste deg litt. Skål! Det er mange som vil klage på sånne muslimske bønner. Men hva med dette da? Det er temmelig ekstremt dette her også. Det er vist noen som kommer ut fra kjærlighet her nå. Som det er noe som er ikke noe å filme. I hvert fall en ekstrem lykkel, altså. Ødler hele freden her på Bar Paloma. Oh.
hvert fall godt at de har gitt seg med de derne kjerkeklokkene. Men dette her er vist noe av det dreier seg om i dag, da. Står noen ponnier der, og så... Ja. Eso te vas pareciendo, pero antes romper unas de goma que la... Og så er det masse folk som går rundt med sånne staver, og noen går og leier på hester, og... Hola! Det ser skal tydeligvis slepe på det hjulet der. Jeg vet ikke hva slags katolsk ritual akkurat det er. Når ikke de vil gå, så får jeg gå. Fordi at de har lyst å drikke mer øl på baren her, først og fremst. Det er jo det vi er her for å gjøre. Vi er ikke her for å se på katolske arrangementer. Nå kommer det i hvert fall en hest som er i bevegelse. Så uten videre forferdelige kjerkeklokkene. Og satt opp en kjørerspar også der. Sånn provisorisk. En slags hestedag i kirken her, kan man vel slå fast. Så, nå synes jeg de kunne komme seg i gang med den der prosesjonen. Nå kommer han der proteksjon sivil. Kan de følge etter han? Og det går også dreikt mange ganger i Spania. Så han følger etter han da. Jeg kan ikke stå her i hele dag for å filme at noen har spent noen ponnier og en hest foran en kjerre for å slepe på et traktorhjul. Jeg vet ikke om jeg forstår symbolikken en gang. Riva! Inne! Ahí, ¿a quién le van a vender el caballo ahí? ¿A quién? Neida. Nå får vi se han som kommer der da, om det er noe å filme. Sånn her får det ut som godt dresserte hest. En gangart som ikke akkurat hester finner på helt av seg selv. Det var en ekte hest. Lå det var han lurte på om det var en ekte hest. Skal han også sjekke om det er en ekte hest? Ja, ja. Ja, ja. Enda en gang skal det kontrolleres. Jeg vet ikke helt om jeg skjønte den da. Jeg tror ikke hesten likte det så godt. Jaume! Litt øl må vi jo ha. Klart det. Alt er bra med litt øl. Ja, men ikke skrem hestene med øl. De vet ikke så mye om hva det er. De er akkurat så barn der. Nei, de har ikke tenkt å bevege seg, ser det ut. Så nå...
Nå gir jeg opp og går og tar meg en øl til her hos damene våre. Hos Paloma. Men nå er det en ting jeg må vise deg. Se her. De er faktisk ferige med lekeplassen. Hvem skulle tro det at de ble ferige med den noen gang? Men det er det nå. Her får vi en designer-konsert. Det er litt underholdning til øldrikkingen vår, da. Jeg vet ikke hva slags arrangement det er.
Et eller annet kristelig er det i alle fall. Noe katolsk og uforklarlig. Nei, jeg får drikke mer øl. Ja, selv om jeg nesten ikke har vært her inne noen gang. Du bare forbindes med sånn piss og sånt sted. Så må vi jo ha med et bilde av damenes bar. Nei, vi sitter jo ut forbi her da. Jeg vet ikke om vi kan se over på siden. Ja. Ja, jeg er hatten. Jeg er der. Ja, det der med iMessage, nei, FaceTime mener jeg, det er jo veldig bra greier. Merkelig at ikke alle folk har telefon med FaceTime. Ja, sånn som jeg sa, når vi snakket sammen, så var jeg jo rett opp forbi sjokolademuseet. Og nå er vi der igjen. Men, så er det sånn, jeg tror ikke det blir sjokolademuseet på oss i denne gangen heller. Er det 12 eller 13 år siden vi var her første gangen? Og siden så har vi aldri klart å få med oss stoltheten. For de er jo virkelig stolte av dette sjokolademuseet sitt. Men se ikke åpningstider de har. Tar det på engelsk da. For de som måtte være interesserte. Nei, jeg tenkte ikke at jeg skulle filme så veldig mye i Via Rosa. Vi var jo nettopp her. Men en ting som jeg gjerne ikke fikk så veldig godt fram på forrige video var når du passerer sporet, så står det et skilt med ryggen til. Så går du over. Nei, kan du se. Da kan du snu også, ikke sant? Dette er det skiltet. Så du ikke kan se når du kommer til det. Men så kommer altså selve kryssingen. Går du over. Og når du så har gått over, da kommer det et skilt som forteller at du nettopp har gått over et spor. For det at når du kommer fra denne veien, så kan du ikke lese skiltet på andre siden. Merkelige greier. Rett og slett en merkelig greie. Det er så på trynet. Vi fant aldri noen åpen plass å spise på. Så skal vi klare oss en liten stund til uten mat, men sånn halvkritisk har det jo blitt. I hvert fall fort oss to små kanjer her da. Siden kjøkken ikke var åpent. Husker du den der kineseren der i bakken i paradis? De gikk jo relativt tidlig ut av siesta. Var det klokka 6 de begynte med vanlig matservering igjen? Klarer du å huske det? Ja, det er lenge til klokka er 6 ennå. Så vi gikk ned her på stranden med. Vet du, her på stranden så serverer de jo mat hele dagen. Til litt sånn, ja, litt turistpris. Men, jeg bestilte en pizza nå, den kostet 9 euro. I Merida hadde den kostet 7, så det er bare 2 euro mer. På et sted som heter Via Toscana. For om ellers ser vi gå ned på den der kineseren en annen dag. Et godt alternativ det. Jeg vet ikke hvor mye ferger det blir på dette her. Det var lite på min skjerm nå, men det er vel sollyset som gjør det. Nei, nå skal jeg spise pizza. Snart i alle fall. Nei, det ble kversen sånn en djevelpizza. Og de holder det. Holder mål.
Sist jeg spiste en djevelpizza, så var det sånn Maria Madalena og Jesus kunne spise 100 av dem. Men denne her er spesielt den lille detaljen der. Jeg lurte på om jeg skulle gå bort til tyskeren en tur langs stranden. Så det er jo litt liv på stranden allerede. Ikke akkurat sånn som midt i høysesongen, men egentlig ikke så helt lite heller. Da. Så det har startet. Ja, nå har vi gått den der uferdige strandpromenaden. Det jeg ikke skjønner. Her står det jo da fire fiskestenger med sen ute i sjøen. Men hvordan i all verden holder det de fisker seg med ute i sjøen? Hvorfor drar ikke det rett på land? Skal vi opp denne trappen her, opp mot tyskeren. Sikkert tror han ligger i fryseboksen. Leien verden også må leve i. Ja, nå har vi kommet oss bort til tyskeren. Og nei, vi får jo håpe at den ikke ligger i fryseboksen nå. Martin Skanke da, i hvert fall. Så er det en artist som står her og underholder oss. Han er flink å spille, men det er fantastisk dårlig lyd. Men skal få se litt av han nå. Gracias. Okay. Bien, okay. Nah, han er flink til å spille, han har han liksom. Ja. Han på YouTube. Litt av det. Men det holder vel nå, det var så dårlig lyd. Ja, dette har vært en samling med iMessage-meldinger. Sånn, litt sånn, ja, skal man ikke si alt for godt redigert sammen, men det er mange spesielt interesserte. Og så har vi han som elsker å bruke thumbs down-knappen også. Du får ha en riktig god kveld i våg. Alle sammen får ha en riktig god kveld.